President, jeg støtter fullt ut de vurderingene som foregående taler kom med i forhold til behov for et ekspertutvalg. Strømnettet både i kabel og luftspenn er svært viktig infrastruktur for landet vårt, og det har vært alt for lite fokus på dette området siste årene. Dersom vi skal legge til rette for å produsere store mengder fornybar energi og ha sikker forsyning i alle deler av landet, er det helt avgjørende å ha et nett med god kapasitet og sikker forsyning. Det er også en viktig forutsetning for å få verdiskaping både for kraftprodusenter og for nasjonen. Det er stort behov for utbygging og oppgradering av strømnettet. Statnett sine utbyggingsplaner de kommende 10 årene er regnet til flere titalls milliarder kroner. Også på lavere nivå er det store behov for opprustning. Det nye europeiske supernettet som nå blir utgledet, blir vurdert til å kunne koste så mye som 250 milliarder kroner. Det er helt klart at her er det svært store muligheter både for kabelprodusenter og for andre som vil utvikle produkt som kan brukes i disse utbyggingene. Det foregår en omfattende debatt om nettpolitikk for tiden. Det blir reist spørsmål om sjøkabling som avbøtende tiltak både i Hardanger og lenger nord på Vestlandet. Det samme gjelder ved store utbygginger andre steder i landet. Når vi ser hvor sterk motstand er mot de store linjene alle steder, er dette et sterkt signal om at vi må tenke nytt på dette området. I konsekvensutgreiingene til Statnett blir det vist til at kostnadene med kabling er for høye, og at forsyningstryggleiken er for dårlig. Dette er også en god grunn til å sette fortgang i arbeidet med bedre teknologi på dette området. I starten av februar hadde vi også en interessant debatt her på Stortinget om sjøkabler til Europa og langs norskekysten. Dette ligger langt fram i tid, men desto viktigere er det å komme i gang med utgreiing og planlegging. Ny kabelteknologi kan være med på å gjøre en slik satsing økonomisk forsvarlig. Det er ikke nødvendigvis sammenheng mellom disse sakene, selv om det handler om kabling i sjøen. Det er ulike utfordringer og ikke minst ulike tidsaspekt. Likevel bør en allerede nå nytte høvet til å prøve ut kabling i langt sterkere grad enn det som har vært vilje til så langt. Det er ikke tvil om at det er behov for bedre kabelteknologi. Vi ser i media og i meldinger fra Statnett at det er store problemer med eksisterende kabelforbindelser både i Oslofjorden og i Nordnett-kabelen. Dette skaper stor usikkerhet for de som skal planlegge kraftforsyninger, og store prisforskjeller for forbrukerne. Tidligere denne måneden diskuterte vi Norges deltaking i planlegging og utbygging av et europeisk supernett i Nordsjøbassenget, gjerne med en forgreining oppover langs norskekysten. Både når det gjelder bruk av sjøkabler som avbøtende tiltak, og for å eksportere fornybar energi til Europa, trenger vi sjøkabler som sikrer god forsyning, stor kapasitet og konkurransedyktig pris. Sist mandag hadde komiteen en spennende og lærerik tur til Trondheim, der vi blant annet besøkte NTNU. Norske teknologibedrifter og forskningsmiljø er i verdensklasse, og det er fantastisk å se hvor mange banebrytende oppfinninger som har hatt sitt utspring i vårt teknologimiljø. Når Høyre ønsker at det blir satt ned et ekspertutvalg for å greie ut framtidens teknologi for framføring av strøm, er det for å sende et sterkt signal om at vi ønsker en slik utvikling, og at vi ønsker å utvikle norsk teknologi som kan nyttes verden over på samme måte som vi kunne eksportere verdens beste teknologi for utnytting av olje- og gassressurser. I innstillingen er det godt dokumentert hvorfor Høyre mener det er viktig å satse offensivt på å utvikle bedre teknologi for overføring av strøm. Det blir pekt på at det har vært positiv utvikling både når det gjelder bruk av likstrøm og vekselstrøm, og at den har økt både kapasitet og hvor langt den kan gå med kabling. Gode dømmer på dette er PEX sjøkabelsystem, som var på 170 kV fram til 2006. Nå er det på 420. Nexans er også i ferd med å langtidsteste fleksible skøyter på 400 kV-nivå. Storskalabruk av denne kabeltypen ligger noen år fram i tida, men for at slike løsninger skal kunne takes i bruk om noen år, må vi planlegge dette i god tid. Jeg er glad for at Fremskrittspartiet og Kristelig Folkeparti støtter forslaget, og jeg stiller meg undrende til at regjeringspartiet ikke ønsker å sette ekstra fart i den teknologiske utviklingen i strømnettet. Når flertallet viser til at Statnett og andre skal være pådriver for utvikling og kvalifisering av ny teknologi, er ikke dette tilstrekkelig. Høyre mener at det er en defensiv holdning, og at forskning og utvikling må prioriteres langt høyere enn det regjeringen er villig til å være med på også på dette området. Jeg tar opp forslaget til